skal få sukkertøy og du skal få lade. En av de barene vi har gått på lenge er jo bar Abadias, og den har vært stengt nå i flere måneder. Nå er det noen som har åpnet den på nytt. De har ikke gjort så store forandringer, til og med ikke forandret navnet. De har byttet øl, dessverre, vil jeg sagt, for det var Kruskampo før, og nå er det Amstel, men Amstel fra fat, det er mye bedre enn Amstel fra boks, så det går greit. Du merker egentlig ikke så mye til at det er Amstel. Amstel på boks og på flaske har jo en sånn metallisk smak, mens Amstel fra tappekranen smaker ok. Så vi ønsker en lykke til, håper at det går bra dette her. Så skal vi nå se, det er i hvert fall gratis wifi her, så det har de ikke på Pesterero, så det er noe som er bedre her i alle fall. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.